Ja, velkommen til årets trekning for Norgesmesterskapet i surfing. Vi er direkte inne fra selve finalen på surf, altså på, for trekninga på selve... Ja, og alle nasjonaliteter er kommet. Ja, det, her er vi, altså det ikke noe som er... Altså. Men, altså alle nasjonaliteter, det... Vi har min magiske ost som vi har hatt i familien i over 700 år. Den bruker jeg gnikke litt på, av og til litt oppi håret. Og den har gitt meg et syn, så jeg har tro på at kanskje Lofoten er vinneren i år. Men det vil jo vise seg. Det er helt åpent. Og der, for det er så mange kandidater i år. Altså, vi kan nevne de flenge. Vi har Sele, vi har Bore. Bore. Buffen. Buffen. Og så har vi saltstein. Ja. Og saltflutt. Salt, hjerten, og så har vi oppe i Lofoten, lenger opp mot Vesterålen har vi ballongknuten, som får det til å knippe seg bak når du tar av. Vi har grønnsilongsen, vi har brunstriper, vi har på Anøya, Mortokoppar, vi har Hold i havet, vi har Senja, og så har vi ikke minst Grense Jakobs her. Så det her! Det er helt åpent, og det blir veldig spennende trekninger. Nobody knows the trouble on season. Alle med, nå skal vi foreta en historisk trekning på vegne av Norges Surfforbund. Skal vi trekke blant alle verdens beste surfspotter i Norges beste land. Norges beste land i verden. Skal vi trekke hvor det er Norgesmesterskapet skal være? Og jeg trekker, og alle ser ikke noe opp til gjennomsiktig hatt også. Er du klar? Ja. Ikke se opp nå, du, din jævla. Nei, jeg ser ikke opp. Ja, du er bare bort i det. Her skal vi se. Her står det. Her står det. Utleie av surfbrett. Unnsa camping. Nei! Fantastisk! Velkommen alle mann her! Fantastisk! God stemning her på onsdag!